Topp oppgjør i Primera Divisjon. Serieleder Barcelona med mulighet til å skaffe seg 6 poengs luke til tabelltoer Sevilla med seier mot Valencia. Men det er hjemmelaget som styrer kampen på Mestalla. Miguel Angulo setter enkelt inn 1-0, 7 minutter ut i andre omgang. 3 minutter senere er det David Jimenez tur. Valencia leder 2-0. Tøffe tak i andre omgang, leder til hissig krangel på gressmatten og klar tilbakemelding fra pipeblåseren. Deco ser rødt for Barca, mens Tarjeta Roja må tidlig i dusjen for vertene. Ronaldinho så til med en fiks frisparkløsning på overtid, men Valencia vinner kampen 2-1, klatrer til tredjeplass på tabell og sikrer fortsatt spenning i toppen av Primera Divisjon.